Hei alle sammen, i dag skal vi gjøre noe artig, og Maja, dette tantebarnet mitt på 10 år, snart 11, skal sminke meg. Hvis dere ikke har sett de 2 forrige videoene når hun har sminket meg, så må dere gå inn og gjøre det. Det ene fra 2012, den andre fra 2015, og nå fant vi ut at nå var det på tide med en ny sminkevideo. Her sminken min. Maja skal få lov å gå crazy oppi her. Så får vi se hvor det går. Er du klar? Ja. Sånn. Ok. Vet du hva man skal begynne med da? Sånn her? Ja, den der bruker du til å ta det på med. Ja, men jeg vet ikke. Det var spennende sånn her. Det er en foundation. Ja. Fra Max Factor. Fra Max Factor. Er det mye eller lite? Nei. Jeg vet ikke. Det er sikkert passelig. Her er ansiktet. Hvordan får man det utover? Du må jo bare prøve. Du gjør det, ja? Hvordan vet du at man skal dytte på sånn her? Jeg vet ikke. Du bare vet det? Ja. Ikke på øyenvippene mine. Så det er nok? Jeg vet ikke, jeg ser ikke akkurat bildene på meg. Så. Nei, du må jo masse med det, det er jo ingenting på her. Ja. Jeg må bare gjøre sånn. Det blir klart. Jeg er jo veldig imponert av at du visste at du skulle gjøre sånn. Det vet jeg. Ikke ta på øyenvippene. Jeg har jo en vipp extension som vi ødelegger det. Føler du at du er ferdig? Jeg vet ikke. Jo, det ser veldig bra ut. Jeg bruker å ta sånn concealer under øynene. Hva er det for noe? Det er den Å ja, her. sånn der, ja. Ja, det vet jeg jo hva det er. Hvordan skal man bare gjøre sånn? Ja. Jeg er nesten inne i øynene mitt. Nei. Jo. Hvor skal man ha det da? Hvordan skal man... Tok det seg opp, jeg har så lyst. Vet du hva man bruker neste? Nei. Pudder. Det er den og den. Da har jeg med meg de her 2, Maybelline, begge 2, forskjellige. Så har jeg med meg 3 forskjellige koster i 3 forskjellige størrelser. Så her er det bare å velge. De er jo veldig godt brukt da. Og så er det litt mer brunt der. Så, hva du vil bruke? Den. Ja. Hvilken farge? Skal du gå for en fast look, eller skal du gå for en hverdagslook? Ta fast look. Ok. Nei, det kan jeg ikke gjøre. Ja. Nei, jeg må ta den. Ok. Lysbrun. Make me pretty. Ok. Vil du bruke samme kost, eller vil du bytte? Jeg kan bruke samme. Skal du ha noe under øynene?
Ingenting under. Jo da, det må jeg. Men du kan jo bruke den lille kosten, det er litt lettere å bruke under. Ja. Jeg kan holde. Ikke stab meg. Å, det er så lyst. Skal du ha det sånn med? Du har jo tatt concealer, hvorfor skal du danse litt ned? Jeg tar vekk. Skal du ta det vekk? Ja. Hvordan får du det til? Jeg tror du først. Du har ikke noe på da. Jeg tok jo av alt. Ferdig med øyenskygge? Ja. Ok. Det var litt farlig. Hva farlig? Øyenbryn? Ja. Det er sånn. Må jo ta øyenbrynet da, og ikke øyenvippene. Ja. Det var veldig hva du skulle børste. Jeg er jo så flink til det her greiene her, så Ja. alle burde jo Lær. lære av. Og så må du få de like, og det er det som er problemet. Brows on flick. Brows on flick. Men jeg ser jo mindre til den der. Skulle ha et kamera på meg som så ansiktet ut, det er så... Er de like nå da? Ok, det må være litt her. Det er ikke så rart folk bruker en time på brynene sine. Brows on flick. Ja, det... Åja, jeg har den. Ja. Sånn solpudder. Contour. Vet du hva det betyr? Nei. Det betyr at du skal sånn under. Men ja, de her sine. Ja, du tar der, så kan du ha litt her og det bruker jeg å gjøre. Det ser ut som sånn reklame for sånn hudprodukter, Ja. så står de helt sånn nært sånn. Solpudder, JT, Ian Thomas og en gammel kost fra Mary Kay. I'm ready. My body is ready. Er det der under kinnbeina? Jeg vet jo ikke hvor de er. Du ser jo her. Åja. Man kan ha de kinnene og det. Nei, ja, jeg er så bleik uansett, så det er bare å gi meg litt farge. Jeg klarer ikke å gjøre det seriøst. Bare kakka. Og bare... Jeg er så tørr på leppene. Har du lipstick jeg kan få lån? Jeg har bare leppestifter med meg. Sånn! Nå ble det... Ja, du må ta litt av kosten. Kan du hente en lipsyl som ikke er skjøtten og ekkel? Ja. Da er jeg ikke sånn ekkel. Er det sånn Ikke skjøtten og ekkel. Den her er om jeg har fått oss med. Så cute! Ja, jeg viser det jo ikke. Det er jo fordi at jeg er den viktigste. Må vi ha litt blush. Hvis dere har sett den første sminkevideoen vi filmet inn, da var jeg 5 år. Og da hadde jeg en rosa strek her, og rosa her og her. Så tror du har blitt bedre i blush Ja. de siste årene? Hvor det skal være. Det skal være kinnene. Det er sånn rosa som er kinnene. Ok, da har vi blush. Oi. Korres og en storkost. Blush ferdig. Og highlighter. It's the big rave nowadays. Vet du hva highlighter er?
Nei. Hvis du ser her, så det sånn skinn. Så det folk bruker å ha det her, sånn at det lys her. Så bruker de å ha det under her, sånn at det går en sånn der. Så kan man ha det på nesa. Så kan man ha det her. Og da vi har Jan Thomas, denne begynner å bli tom. Gjesper du? Og da kan du velge om du enten vil ha en storkost, eller en litt mindre. Jeg har de her. De var søte sett som tannbørste. Ja, det er det. Shiny teeth, highlighted teeth. Ja. Så hvordan kost vil du? Du kan bruke begge da. Du kan... Vil du ha masse shine, eller vil du bare ha litt? Passe. Passe. Ja, det er nok. Hvor skal jeg ha det først? Her. Ja. Hvor? Bare på den andre. Du må ta mer på. Ja da. Du må ta mer på. Ja da. Du må ta litt mer på. Sånn, ja. Ser du det skinn? Nei, når du ser selv. Ja. Ja. Ser du skinn, så ser du i kamera. Ja. Jeg trenger å ta på nesen, vingene mine heller. Og så litt her. Ta mer på. Rett over leppa. Der. Very good. Bare! Du skulle fokusere på øyet mitt. Ja. Så tror jeg faktisk det er bare leppa igjen. Ja. Har du noen formening om hvilken farge du vil ha? Hvordan har du? Som er litt mer sånn rosa, ja. Så har vi en rød-oransje. Og så har vi en mer lilla farge. Så... Ikke lilla? Nei, den. Den rosa? Ja. Ok. Og det her er også korres. Er du fornøyd? Ja. Den er fin. Ja. Perfect. Picture perfect. Ja. Er du fornøyd? Nå må du gjøre dette større da. Ja, men hvis du fortsetter nå, så blir det jo så tjukk. Ja, så du må bare la det være sånn her. Du gjorde faktisk mye bedre nå enn du gjorde for 2 år siden også. Vi kan jo finne et bilde. Jeg kan sette et bilde her. Sett et bilde her. Her. Ok. Sånn så jeg ut for 2 år siden. Nei, kom hit et. Sett et bilde der. Nei. Over der. Jeg skal ikke ta bildet over, det må jo på siden, sånn at vi kan sammenligne. Yeah. Så sånn ble det når Maja sminket meg. Er du fornøyd? Ja. Det ser så fint. Skal jeg ta på meg brillene? Se hvordan det ser ut med brillene. Du viser jo sikkert brillene, så gjør det ikke. Det ser jo... Jeg synes det er bra. Så nå forteller Maja dere hva dere må gjøre. Like, men gi denne videoen en tommel opp hvis du likte den, og hvis du har sett de andre videoene med Maja, og gjerne følg meg, så kan du se enda flere videoer. Ja, like og kommenter hva du synes om. Hva er din favorittdel? Vi ses igjen om ikke så veldig lenge. Jeg håper dere har en fin dag uansett når dere ser denne videoen. Og ha det!